Jeg tror kanskje jeg gjør som en Petter Northug, jeg. Jeg tar også legger meg ja, suverent bakerst, og så tar jeg bare og henter meg etterpå. Da bare henter meg inn. Riktig god dag alle sammen, jeg ønsker dere varmt hjertelig velkommen til en ny episode med Forza Horizon 5. Mitt navn er Fredrik Elnormin, og det er som alltid utrolig hyggelig å se deg. I dag skal vi kjøre på med en stor utfordring, og det er rett og slett å se om vi her klarer å nå 500 tommler opp. Og folkens, det vet jeg at vi klarer. Ta også veldig gjerne å gå under i kommentarfeltet og kommentere på hva er din favorittbil. Vi måtte altså kose oss utrolig masse i denne her. Så da har vi hoppet inn i bilen, og nå er vi in game, og her ser dere mitt nyeste gli, som er da en helt vill dyr bil, og det er nemlig ingen andre ringere enn en Bugatti Divo. Fransk, fantastisk, sylfrekk, sylrask bil. Det som også er ganske spesielt med denne bilen her, og at det kun ble laget 40 stykker av denne bilen her. Og nå er jo Bugatti veldig kjent for å være veldig, veldig, veldig dyr. Altså, det er jo selvfølgelig en luksuriøs superbil. Og alle de bilene på like linje med Ferrari blir jo håndlaget. Så, men det som er forskjellen for Ferrari og Bugatti, det er jo det at Bugatti er i en Volkswagen-gruppe, hvor Ferrari er i selv, så de lager alle delene som kjører på egen fabrikk. Men, ok folkens, let's freaking go! Det tenker vi skal ta også gjøre i dag, bare klampen i bånden her, er å delta på et race. Og jeg er litt spent egentlig for å se om er det mulighet til å delta med Bugatti på en race. Det har i alle fall vært veldig, veldig artig. Tror jeg i alle fall. Vi får da få se. Det er jo en sinnssykt rask bil, og den er veldig morsom å kjøre, men den er også ganske vanskelig egentlig. Så det kan godt være at den ikke kan være at vi kan ta med den der i race, men vi får da få se. Vi tar bare i fall å kjøre etter dit vi skal. Vi skal jo selvfølgelig ta oss delta på et road race, og det er det som jeg er mest giret på. Jeg er veldig, veldig giret på road racing, eftersom det er det som er veldig artig. Altså offroad og rally og hele alle andre greier er også veldig morsomt, men jeg synes uten tvil at road racing er det artigste å delta på og gjøre i Forza. Forresten, hva er det du synes egentlig er det artigste å delta på? Ok, så det var inn her jeg skal. Road racing, reservoir sprint, alright, enter, let's go, så får vi bare se. Solo, kjører på med den, reservoir sprint, 6,9 kilometer, og her har vi det som er recommended, hva er vi kan ta også bruk. Jeg har jo en god bil her nå, jeg har jo selvfølgelig Porsche'en, jeg har Ferrari'en, jeg har Mercedes'en, jeg har Toyota'en. Jeg tror kanskje jeg kjører på med Mercedes'en, eller... I don't really know. Altså, vi har jo Bugatti Divo, men kanskje... Jeg tror kanskje jeg har lyst til å kjøre på med faktisk Mercedesen her, altså. Jeg er veldig, veldig glad i både Mercedes og Porsche, men jeg tror faktisk vi kjører på med Mercedesen i det der løpet her. Ettersom det er en bil som jeg har brukt en god del, selvfølgelig som Mercedes E63. Alright, my man, let's freaking go. 6,9 kilometer, det er et godt stykke nesten en mil, og da er jeg bare å ta oss i klampen noen, og da ser vi hvordan det her går. En som jeg er ekstremt glad i dere her ved Mercedesen nå, det er lyden ass, det er lyden på motoren. Den er seriøs, den er frekk ass. Det er en fin lyd som er, en grom fin lyd altså, virkelig. Ok, kom igjen nå, klampen må, nå har vi et godt strekk her som vi kan ta og bare gi godt på. Har en liten sving borte her også, men i alle fall for nå så kan vi ta og gi klampen på bånd. For å prøve å hente oss inn i alle fall. Come on. Bremse litt denne her nå. Kanskje ikke tredje eller fjerde, men det er det riktigste. Kjøre på. Legge også bredt underfall, som overhovedet mulig. Der selvfølgelig har vi litt mer bugs å spille som alltid. Low string bandwidth. Skjønner jeg egentlig ikke på hvorfor jeg får melding om det i det hele tatt. Ettersom at både CPU og GPU og rammen er på rundt. Altså CPU'en er ikke så veldig høy. GPU'en er heller ikke noe høy, men rammen tror jeg er den høyeste på 40% eller sånn, that's it. Jeg tror kanskje 35-40% ettersom det her er overvåka. Ok, nerdesak, det driter vi. Kom igjen, kjører på. Nå ble mye fokuset på å snakke om det her enn å faktisk følge med på hva som skjer da. Ok, kom igjen Fredrik, nå bare ta oss i klampen med meg på første plass. Du kan ikke tape det her. Du kan ikke tape det her. Sinnssykt trist at det også er på kveld, ass. Virkelig, det er ikke artig helt tatt heller. Ok, come on. Jeg er jo veldig lite glad i akkurat den veien her også, da. Den er faktisk den verste veien også. Men vi har en solid ledelse her også. Vi har faktisk en solid ledelse her, og det er ganske artig. Skal jeg jo svinge også. Kjøre bare på med å komme så tett inn som mulig. Altså, jeg vet ikke hva som er greia, men hvorfor føles det ut som en... Altså, det føles som om du kjører en jævla trailer når jeg konkurrerer.
Altså jeg skjønner ikke, liksom når jeg kjører i open world så føles det mye bedre ut, men som her sånn for eksempel, den så sinnssykt tung på det styringen, at det altså jeg forstår ikke hvorfor den så tung. Altså er det sånn, altså hvis jeg gjør sånn, ikke sant, så bare skal jeg hense igjen, og det går jo ikke. Bare legge seg brei med en gang. Come on, come on, come on, come on, en jævla trailer. Kjør på nå, hæ? Kjør på nå. Der vet du, og her finish line. Det var ikke så vanskelig, hæ? Det var jo ikke så vanskelig i det hele tatt. Vi kom jo egentlig på en solid førsteplass og fikk den ledelsen veldig, veldig tidlig, så det jo faktisk ganske morsomt å digge også at vi klarer den førsteplass. Det synes jeg kjempeartig. Men jeg ikke så veldig glad altså, i dere der, at det føles ut som en trailer av å kjøre bil her, altså virkelig ikke. Så da har vi kommet oss tilbake i godbila, og det selvfølgelig ingen andre ringere enn Bugatti Divoen. Og jeg tenker vi skal ta oss og kjøre litt rundt egentlig bare for å se på landskapet. Jeg har kun discoveret 100 veier av 600 eller sånn. Så det faktisk ikke så veldig mange, så det å faktisk bare kjøre litt rundt i free roaming, det synes jeg faktisk veldig artig. Ettersom at den nye mappen her seriøst insane. Ja, det mye mer finere enn Forza Horizon 4, ja. Uten tvil, altså. Sammenlignet med Forza Horizon 4, så er 4 en kjedel, altså. Den døll, det er seriøst en stor skuffelse. Altså, med tanke på hvordan faktisk Forza Horizon 5-mappet er. Den så sinnssykt mye fetere. Jeg virkelig digger det. Men vi har jo selvfølgelig også mange kule ting. Vi har jo også jungeren som jeg veldig glad i. Og vi har selvfølgelig denne fantastiske brua her, som også er veldig, veldig stilig. Digger å kjøre over den her. Nice. Men det som vi også har, som sammenlignet med alle andre Forza-spillene, så har vi også barn, så vi kan finne sånne, hva skal jeg si, hva er det for noen barn, skal vi egentlig si. Vi kan finne sånne lover med gamle biler, med eldre biler. Det trenger ikke være eldre biler heller da, men det liksom Jeg rørt så vidt rattet. Vi kan finne i alle fall biler da, så vi alle kan som blir pusset opp, og så får vi dem, så det ganske stilig. Vi kan i alle fall også kjøre på med å få en DeLorean også, som da Back to the Future-biler. Men vi får se. Her svinger jo sitt, det er så sjukt, det bilet her er så sjukt, det er så, altså hva skal jeg si? Det er jo så avansert å kjøre det bilet her, for jeg rører jo sitt ratt med, altså hvis jeg stirrer hardt nok på det bilet her, så burner det ut, så kjører det ut. Ja, det er faktisk helt sjukt, det er faktisk helt sjukt. Jeg har flyttet Toyota Supra, så ikke jeg kjører Bugatti Kiss. Men jeg ser jo det på kartet her nå, at det er veldig mange som er samlet akkurat borti her da. Altså, hvorfor alle lager er samlet tre stykker på samme plass? Det er for meg i hvert fall til min undre. Nå kjenner jeg meg hit, da, for så vidt egentlig, men nei. Vi får ta en liten dyvdykk i en fin plass her da. Jeg lurer på om det ikke er det her, om det er hit vi skal. Jo, det var hit vi skal, vet du. Det var hit vi skulle. Det her kjørte vi, det var jo rett opp med Veno der her. At jeg ikke så det her. At jeg virkelig ikke så det her. Ja, jeg fant den. Tror jeg. Jeg så egentlig bare mange spillere som var på samme plassen, og så bare kjørte jeg litt. Det var vel ikke noe vanskeligere enn det. Skal vi se, der er karakteren min da. Der er faktisk karakteren min, ja. Og hva har vi her her? Hva er det vi har her? Hei! Bare et skrap. Muy bien. Lo siento, amigo. Det var bare pissjokka. Er dere her for noe? Er det Lada, eller? Hva er dere her for noe? Altså, for en bil her. For en bil. Altså, er det noe virkelig fin og så skuffende som er her? GMC Jimmy is being restored. Jeg vet ikke, jeg tror du trenger å restore den her, altså. Beklager, jeg tror ikke du trenger det. Det går helt fint, du trenger ikke. Det går fint. Jeg trenger ikke. I don't need it. Så det var faktisk en grunn til hvorfor det stod tre biler der da. Det var faktisk en grunn til at de stod ikke akkurat på samme plassen. De stod ganske snart altså, det gjorde de. Så da har det begynt å regne, folkens, og nå tror jeg det er rett og slett bare å ta og så brette opp armene, for det her tror jeg kommer til å bli veldig vanskelig ettersom det også har begynt å regne. Så vi sier at det er vått føre, og da vil jeg si at da er det bare å legge brei, altså, er det virkelig bare å legge brei. Men i alle fall, så er det å kjøre på Start Event Race, så får vi ta og se på hvordan det her går. Veldig sikker på at det her er overhovedet ikke riktig biler, men vi tar og kjører på her.
Vi tar bare kjøre på. Kom igjen nå, få ned farten nå. Hva greier med dere da? Hva greier med dere da? Den lunsjkontrollen har bare kjørt på. Å fy flate, kjøp her. Mashallah, kødde. Kjenner du å være så vanskelig? Kjenner du virkelig å være så vanskelig som det her? Jeg tror kanskje jeg gjør som en Petter Northug, jeg. Jeg tar også og legger meg suverent bakerst, og så tar jeg bare og henter meg etterpå. Men det her, denne bilen her, den jo ikke laget for det før her, da. Altså, det kanskje laget, altså. Så jeg skjønner veldig godt på hvorfor de rekommender at jeg ikke skal ta og bruke Bugattien på det her, da. Spesielt ikke på glatt føre. Altså, det her faktisk så idiotisk hvorfor i alle dager valgte jeg Bugattien på den her. Det tror jeg det dummeste jeg har gjort, altså. Virkelig. Men altså, hvem skulle vite at det ble vått føre her? Hvem i alle dager skulle vite det? Altså, det jo ikke sjans i havet for min del å styre på bilen her på vått føre, ass. Ikke sjans i havet. Altså, det seriøst som å se repriser av Bambi på glattisen over å kjøre bilen her, ass. Men om det er i alle fall en ting man skal skrive på, det mye mer artigere å kjøre Bugattien, da, enn det faktisk med Mercedesen, for de så sinnssykt trege, altså, det føles som å kjøre en trailer. Dette var jo faktisk det stikk motsatte, det var jo ikke en trailer, uansett på hvordan beveget seg gjorde på rampa her. Selv på vått føre, så var det bare skrensing, og det var bare å legge en brim igjen, så det var bare helt vilt. Så det ble en... Det ble en stolt, ærlig og fin førsteplass. Nei, førsteplass, sier jeg. Altså, hvis man snur lista andre veien, så blir det selvfølgelig førsteplass. Men det ble jo selvfølgelig en 12. plass. Det er 12. plass ble det. Så det var, ja, artigere. Artig, det var det. Absolutt. Men med tanke på ledertavla, så var det ikke så veldig artig. Nei. Det ble en skuffe i 12. plass, jeg. Artigere var det da. Så da avslutter vi rett og slett videoen her etter den store skuffelsen. Jeg skal aldri mer kjøre Bugatti Divoen på vått føre på det løpet der. Altså, virkelig. Nei, det skjer ikke i det hele tatt. Altså, drit i det. Jeg skal aldri mer stuke og ta dere bilene der. Artigere, det var det så absolutt. Men jeg vil si tusen takk for så videoen her. Hvis likte den, så gjerne legger en stor tommel opp til gjerne en kommentar under i kommentarfeltet på hva din favorittbil er, og hva du digger mest med Forza Horizon 5. Og så får du ta oss abonner på kanalen min. Følg meg på Instagram og Snapchat, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Snakkes vi veldig snart igjen med en ny video. Alright, ha det godt.